Folk øtast yfir sannleikan. Folk øtast yfir sannleikan. Hvað fæla tykkun? Føringar platt að tryggva upp og tryggva bøyblinu. Það var 15 ári gekk skóla og rúnaukar skóla er nýri. Það trú öllu munu flotti á Jesus. Það var ekki öll frelst, men það trú öll bøyblinu. Það trú öll tói að Gud hei skapt allt að Jesus var sonur Guds heimsins frelsari. Það skikka á sér illa. Men tar jeg til å komme en dansk lærer inn til her og skulle undervise okkur kristne, eller religion, så prætiket hun i møte bøyblene. Jeg setter henne på plass, nå i frelster 15 år, 8. klasse, og hun begynte å møte møte, og ta seg i alle klassen, øynstent, Sjúrur hefur rætt. Nú virka það sum fólk ekki langur vil tryggva bíblinu. Eg havi sagt ekkur nú í innslögunum her at Jag har citerat, jag har sagt att det stod till Judas, men det stod inte till Judas, det stod till 17 Petrus brev, och i 17 Petrus brev, kapitel 2, att det som Gud gjorde vid Sodom och Gomorra, så som han dömde dig, att det gjorde han som ett fyrdöme, fyra dig som att han skulle leva av godliga. Det som att han har för att leva av godliga att han vill säga gera som och gerer, som dig. Han gör det ett döme och ett exempel ur tajmen. För att det gör det samma attor så får det samma döm. Och Jesus säger att bönt är en det är en är en människa som är en attor tar det en skulle vara ens och det är noa av euro ens och det är sotum och gomorra av euro. Han sama ber til en sama ber enda tøyna vi tør deanar. Og her ser man til at heimren skal være bliven som han vær tå, kan man sia. Trygg vi. Og til han bliven nu. Syn jeg var unger som hadde unger, eller syn jeg var 15 år, nu er jeg 44. Heimren utrolig enn jeg brøyter. Folk er purast av bliven Guds fudgendarli, antikristili. La meg lesa fyrir der, 17. Petrus brev 2, 5 og 6. Eller fra 4 til 6. Ty at om Gud ordi ikkje ønglunum som syndavu, men kasta eit hår nýr til helvedis. Han kastet ønglene ned til helvedes og gav tår iver inn i myrskurs tjetur at være gøymdar fram et døme og ordi ikkje hinn fotna høyme men frelste noa hinn åttanda person og en rattvusses boara førande inn flauna om han iver høym hinne og godliju og brøytande stegir Sodom og Gomorra yfir i ösku. Það regna í svavul nýr himlunum og man yfir Sodom og Gomorra. Og hann tundi tór stegir. Guds orð sér okkur um það. Og í fyrstu Mósebók 19. Gud sendi tvær önglar nýr að hitja um það verið svo som hann hei hórst. Og meðan tór eru her svo suttja tór syndina og tann syndin som vi beskriva i Guds ori til sodomi, það som tid annars kalla homoseksualitet. Það ori ikkje eldri enn 130 år. Og til uppfunni av Guds evnoktaren. Som røy og som og alt og som darvin.
vid darwinismen. Det är egentligen Guds av noktan. Det är vad det är. Og brøytande stegir sjåtum og gomorru yfir i ösku, evdømde tår vi unni kvölving, gerande tår til eit fyrudöme, gerande tår, stegina sjåtum og gomorru, til eit fyrudöme, eit eksempel, tøymun, som attan og skuldu liva eug gudelia. Nú atla tid tikkuna fra liv eug gudelia, til atla tikkuna venda gudu bætje, og til atla tikkuna fra liva som sjåtum mittar, til få sema døm som god gav falskjennom i Sodom og Gomorra. Og Judas er brev sier meg til at heir i helvete. Folk skriver til min her kvald teltepostar. Gjem er kraft med og du svekker og du måst hitje på til alternative søgene, lese seg grønnen her, når jeg sier, jeg leser unga grønnen, jeg har sannløkene. Jeg har Guds ord, jeg består ikke an å lese. Guds ord ikke mann og ord om Gud, takk han holdt seg. Andreas Malmara, Guds ord Guds ord om Gud, og om menneskene, om søvnene, og om fremtøyene, og om evnløkene, og om alt. Guds ord sannløkene. Judas brev vers 6, det vil lise flere fyrir. En ta som Sodoma og Gomorra og steginir kring tøyr av lukkan hot, djevande seg sjolvar iver til siløysis. Det var det fyrsta, da byrja vi på siløysi. Og erint her, opprunalig skulle det nok haft veri så at det høyde sånne kono, at det var gift og trygg og alt sånt der. Men så kom siløysi. Det var det som började i fargen av fjärsen och forsen. Och det blev pumpa och jöknat här kringvarp i Tjadikon. Vid Dallas och Dallas och Dollars. Autoskaper, autoskaper, autoskaper. Ta sig stå omgant i. Sodomi. Du egen hade inte tolta. Folk hade blivit pura chockerade. Du hade ringt sover till Tjönvarp färja och kjälta dig av vad det är där för svans till senta. Men nu är egen jag följt sig så dolka i. Att det är inte långt att chockera över nackne och porno och utroskap. Nej, det som jag nu vill ha till er sodomi. Jag ska inte näka oss nu, Fratikon. Jag vill inte ha. Så jag har inte köpt mig en könarpskassa. Könarpskassa är gammalt och analogt. Og jeg får slett ikke kjøpe noen kassa, jeg sakner ikke at det er sånn, jeg har slett ikke bruk for det. Jeg har telt det, internett, jeg får ut av YouTube og hittet etter tog som jeg vil. Og annars innen imse kanaler her som jeg hittet etter gøyne tingene. Jeg står det akkurat som jeg vil. Jeg sakner ikke det og vi ikke en gang. Lær det ikke av oss. Og det sier man ikke tøyende fra høymen, fra åttende høymen. Jeg er slett ikke interessert av det først om tøyende. Det er man lukket for hva Jørgen Niklasen sier det. Jeg er ikke interessert av det ikke. Ja, djevan seg selv var ivel siløses, og færand etter fremmanden kjøte, going after strange flesh. Hva er det til? Ta fremmenda og i tøy, ta fremmenda til akkurat som ta merskelig, ta øvuta, fremmenda, til ta som i ordan, ta som ikke fremmend, til vi ser mæver færsar sinna kono, og kona færsar sin mann, så det i ordan, så det ikke strange, men ta som strange, ta som fremmend, til at mæver skal troa mann, og kona skal troa kono, til sint. Og det ble til en epidemi til enda. Det var ikke negve av tog i fargen for jeg tror ikke var han så gjerne. Hvis det iverhøver fannst. Hvis det iverhøver fannst. Det var angast enn det tvær menn byggvande sammen i fargen. Som tjun.
Det kommer fram nu. Det er under sataniska överskan. Det är ditt. Att det är en lign från ett eller annat som färdig kan hålla till att det är födselsålen här. Ången är födselsålen här. Det där finns ju ett mischa sjukt sinne. Det där var en perversan tankagäng. Att det är perversiteter. Att det är perversiteter. Och på sjukken alla tojer hever att det är sodomi. Och perversiteter. Griska rådde fäll orsak av sodomi. Romerska rådde fäll orsak av sodomi. Det blev en epidemi. Stövan var sådär att romerska rådde var alltid i krutsch. Hermännen var alltid i åra vis bostare. Och männen såg omgående sina koner. Och så började jag sommer att jag pålade rejv. Då var ska du mån vi. Jag lägger inte pätt om sida bara bort fram. Och så bröjde det sig och bröjde sig och bröjde sig. Tog att folk gav dig en accept i sin hötte. Och därför jag fantaserar om det i sin hjärsta. Ta kommer en ande i det. Ta kommer en ande. Och det halda sig vera det. Det var det omgant i. Det var det omgant i. Det fick en perversan hoa. Och perverst sinne. Och Guds ord säger att här. Gevande sig själv var ivet till sidlöses. Och färande till främmande köte. Det var det som du gör då. Det var stöd av vore samkinder. Det är inte de som öjder att vara samtidigt. Det som det öjder. Det är att vara siavur, dannavur i ordan. Uppföra sig ordentligt, stramma sig upp och vara ordentligt. Eller att vara perverst svin. Och falls inte i Sodom och Gomorra vara perverst svin. Sodomittar. Det är inte till som öjder att vara homosexueller. Det är inte till. Han kallas för satansk liggen. Och färgen det är till främmande och köte, till er färgen till samma kina, är du sätter fram till ett fyrdömen, det är den rätten er. Nu läser jag Jotas. Sätter fram till ett fyrdömen, lojande refse dömen av ävien elde, suffering the vengeance of eternal fire. Eternal fire. Lujande refsedömen av evion elde. Det är bränt du här. Men vad är evion elde? Det är helvete. Läser du Bibeln annars, vad är en evion elde den här? Helvete. Så du mittan är usåtom och gomorre för ny i helvete. Och alla detta för att leva som tör. Så god givet dig någon avvärning. Leva det som tör. Så får det samma dag som tar till färra vurst ner i höjda hola helvete. Så det var det hörst en man säga det kom där. Det här kom det öttast om och jag vet inte, tycker jag kvart det vilja. Det man lyckas fort. Det är man lycka fått. Marcus Nuccio. 3:40. Marcus Nuccio 3:40. Og om han tøyn valde til møgnboa, skjer han av. Det er bedre at her er gengge inn til lufs vannfører enn hevande tverhenter at fære inn i helvete, inn i elden som aldri skal være sløktur.
Hatt han evi eldrin, evit verandi eldrin, som stendur om Judasar brevu. Inn i elden som aldri skal være slaktur. Her armur tåra ikkje døyr, og eldrin ikkje vir slaktur. Eldrin vir ikkje slaktur. Til lui refsedømen av evi en elde. Jeg kan ikke si om hva du vil, men sier det sannlig. Jeg sier det hva Guds ord sier. Jeg lufter ikke munnen meningen. Jeg sier det hva Guds ord sier. Og om fauter du en volde der munnen på, skjer han av. Det betyr ikke at jeg ganger halter inn til livs, enn hevende tvær føtter er vel kastet inn i helvede, inn i elden som aldri skal være slaktur. Herra bispur. Her armur tåra dør ikkje, og eldrin vir ikkje slaktur. Og om eia tøyt voldet her møgnboa, sluta ut, til betre ikkje tæra geng inn, og i kongadumme gods vi øynun eia, enn hevande tvei eiu at vera kastavur inn i hel eld. Hel eld. Than to be thrown into hellfire. Ongin kan sia mer at eia tøyt for kjerst. Jeg har tøtt pette, fyrir pette, fyrir pette, fyrir pette. Tekstur akkurat som DNA. Tekstur akkurat som HTML. Til upplysningar. Til detaljer, til petter. Det som puslespel, her kvart petter må være på plass. Jeg har lagt dette puslespelet etter Ensku King James. 100% lykka. Ja, så nu har vi sagt det kun til. Det som Gud gjør det vi så til meg om morgen, til han givet til man har avværing til de som i ettertøyene for å gjøre det samme. Og nu atler de til å kunne gjøre det samme. Blinde og vittløyde av laknen og alt det til freudiske, darwinistiske patsje som løye for det kun. At det skal att det ska ödas för att vara något som är att vara homosexuell. Jag är bara så. Min sexualitet är piss. Att det är piss. Att det passar släck. Det som har hänt är att du har kommit under liknande när andra. Du tror att du är liknande. Du är även ofta god. Du sinni myrkja, som det stendur om Rómarbrevinum. Róm 8:21, ef tu ett tøyðu kjendu gud, durmøtu tøyðu hann ikkje som gud, og ég heldur veru takksamur, men gjørðist fafongdir úr sinnun úmyndanum, og tøyðu fafutska ta hjarta veru myrkja. Hatt hendur fyrst. Vottandi sem sjóvar vera vísar gjørðist tøyðu dærar, darvinistar. Sier seg vidt mer enn god. Og så får jeg det tilby av god der. Tilby ikke god mer. Tilby av sine penger, sine materialisme, sine åkner. Og vers 25, da brøtte sannløkket gods i hverandre liggen, og tilby å tjene av skapningene. Alt det evneslige. Møyri enn skæparanum, som valsikna vorum evir, amen. Af hessu grund gav Gud tør upp at ringun listun. Ringun listun. Gud gjevet ekun ringa listur. Han gjevet ekun upp til te. Tid vilja da, tid skoit ikkje om Gud, tid heta Gud, og tid snodda til alt te forkjersta, tid uppsøkja da. Tid genga, tid tekka da inn, tid vilja heva da. Att det är överhuvudet naturligt. Och rävarhåll och görande är ett kinsorgan. Vismar 8
kalmans reivarhål av hjørne som et kynsorgan, og jeg skal gjøre det rett. Øll mennesker av hjørne har finnet anus til å kukke utjøkken og ikke annet. Ontjana. Ta ut vår menn för att säga man och annars tänker hin upp i kokhålle. Så här var det inte sex då svinnast. Ta ut bara kok för vi röjer hötten. Tar bæger fotler av fænene, og tar av bæger kaosen i høyta hula helvete. Det bare sann høyta, altså. Hatt ikke noen kinslig orientering, at perversitet skikkelig høyt. Det hva det. Og så dem i, jeg fører ut av neti og hukte i øynene gamle enske årabøg fra 1828. Jeg prøver å slå opp homosexual. No result. Ikke resultat. Så slår de opp sodomite. Takk om resultat. Sodomi. Takk om resultat. Sodomi til a crime against nature. A crime. Og en brottsdjer. Og imøte naturene. Naturen og i menneskene. Det en brottsdjer. Møte hver i lev. Guds lev. Hver i bøye. Satt eller kjenda bøye. Du skal ikke drive hår. Under satt av bøye, du skal ikke drive hår. Her østen siløse. Og siløse under her. Jeg må så kjenske, Øystein. Hva kjenske? Alt kjenslet svinner ui. Misbruk av sin likame. Og til for å hette meg, jeg vil si at jeg kunne til. Det tror jag tittar långt och mischar och fyllt vid liggen. Och tar du nu höra sannlagan, tapplar du ditt svök. Du klarar inte att fejsa den. Du klarar inte att taka vid sannlagan. Du blir ill. Du blir frustrerad. Men jag följer er nöjder till. Jag säger om ungefär till sannlagan. Nöjder till det. Jag öjar göra det. Jag måste göra det. Jeg har det ikke sagt. Det ble ikke sagt. Og jeg vet hva det tog seg om. Jeg vet at jeg har rett. Jeg vet akkurat hver tingen stand. Og jeg tog å lese det. Og utlegger det rett. Jeg har jo fått lese det. Men så er det så tåret det ikke. Det har jo ikke andelig nosser. Til å se tingene. Men det har vi. Og det må sies. Du mitt land skal på en dans med hår sannløkken. Og en enden kommer. Og en enden kommer. Du flagger ditt hver øyne som er sore. Marsjerer om han nyan. En mæver skal slippe pulle reiv og øre mannen. Og koner skal slippe spille som om det kunne være tjuen. Altså, det blir en fullkomlig devilbesett. Fått og i devilen hva det er. Og fått og ligg. Og det sykker det ikke. Jeg er skam av det kun. Skam av det kun. 4:6-20. O
og så ikke vel, altså videoene som jeg gjør. Alt trusta pøl nyer, pøl nyer, pøl nyer, pøl nyer. Fem pøler nyer, og ikke opp. Det er kristne har ikke helter. Det er bare, jeg vet ikke, det er tår ikke å tekke støv. Det er suttje hva stender, man leser for dem, man viser det. Ja. Det er bensjen. Hunden har så testet noen sammen. Fyrre grunn 6.20. Vida tid ikke at henne øvratviser skulle ikke arve kongadømme gods. Vi er ikke vidtløyter, kvørste siløsinger, til folk som livet sammen avgift, og hever bare ferbære i kvørgen som helst, i sång, eller avgoda diskare, til folk som tilbyr alla og Buddha og alt annet lort. Det er bare øyn sanner god til Israels god, som hever vært føringa god. Han har vært god føringa, siden år 500 trus. Vi tar mange en annen god. Han er min god, Jesus Kristus. Eller hårdøms fremgjører til folk som bryter tjunabandet. Svever vi øren enn det gift vi. Eller kvinnelater til transvisitter. Menn som dyrker til å spille koner. Og koner som ikke røyner å være koner, men gjør seg til menn. Ella misbrukarar av seg sjálvum við mannkyni, hatt så dumt der. Ella tjóvar, ella guirir, ella drykkjumenn, ella illmælismenn, ella peninganagjarar, skulle arva kongadømme Guds. Hesa kom ikke til alls. Det arva ikke Guds rík. Hvar færa det så? Hvar færa det så? Det ikke mun møyning. Jeg sitter ikke her og røyner for skrætja det kun, vi munnen egna. Jeg viser til hva Guds ord sier. Annarkort er Bibelen Guds ord, eller er det ikke? Det er ikke bare gamle meninger. Hun sier seg for Guds ord. Hun sier seg for Guds ord. Det er Guds ord. Guds ord. Jeg bryr bare 4.12. Til Guds år er livandi og måttmykje og kvassar jeg nekka tvoi eitja svør. Gætandi enta til skiljingina sundur av sal og anda og av liunum og merge og er en grøynare av hugsanum og ravun hjertans. Guds år smyr inn, det grøynar alt, det dømer alt, sitter alt på plass. Det er hva det gjør. Det er så lov noe bra. Ja. Fyrir at det er så lov noe bra 2:13. Fyrir hesa grund òsne takka vi god utan uihald, ev tog at ta i tid tauko i møte Guds åre, som tid hårdu av okkun, tåku tid ikkje møte tog som mann og åre, men som ta usannløyga år Guds. Apostlene fink år Guds fra høyla i andanen. Fra Jesus først, så fra høyla i andanen. Hebreerbrev 2:3. Hvordan skulle vi komast undan om vi vansketta så mykla frelsu, som i fyrstane byrja et vera tale av herranen, og vera stedfest okken av tøymen som hårdu han? Som i fyrstane byrja et vera tale av herranen, hvern herranen, Jesus Kristi, og vera stedfest okken av tøymen som hårdu han, apostlenen, tar tale av det som tar at det har hørt Jesus sagt.
Sjøtna Petter brev. 8.21. Fra 20. Vidant hetta fyrst at ontsju profeti av skriften era nekrare privatare tøying. Tøy profeti kom ikkje gamlare tøy vi vilja mans, men høylair menn guds talavu, som tar vore drivner av halgandan. Høylair menn guds talavu, som tar vore drivner av halgandan. Halgi anden drøyv tar til a tala. Og så kjente de, og så skriver de brøv, Paulus skriver brøv til kyrkjene, og de er så samleie, og det er Guds ord. Det er min trygg. Det er den kristne tryggven. Hun er ikke kyrkjen. Kyrkjen er ikke. Hver ikke åtte til henne, hvis hun ikke stender av Guds ord. Bispor ikke myndelig. Ikke prester, ikke pave, ikke kardinaler, nekker myndelig. Vi sa sjálfum. Pørst då ikkje. Hvis ta ikkje er det personlige fleste sjálfur, så fyrir han til helvete. Bispur, hvis han ikkje vender om, så fyrir han til helvete. Han ikkje flestur. Han spenner sjåtum og vegin i fyrjun. Han arbeider for Satan. Det är en allvarlig stöva i förra landet. Det kan jag bara säga det. Det är en allvarlig stöva. Ja. Nå vänt jag om. Tøyene ser stort. Vi vet ikke av tøy til å gjøre seg klare til å få avskaffe penger. 2016. Den globale eliten, heimseliten, tar snakk om den ekko herrens år, tar arbeid for A New World Order, NWO. Da vil jeg avskaffe penger, at skulle få chip i høyre hånd, til å betale og kjøpe vi. Det som Bibelen snakkar om i Oppenberingen 13. At ein skal koma som fer öll at få eit merke inn i håndene, høgre hånd, eller av enne. Og det er ikke å kunne kjøpe eller selge utan til høvda. Og det kommer at innebærer til at du skal tilby av en selge en hånd. Du slipper ikke å tilby som du selv vil. Vi får ikke slippe å tilby. Eller hvis vi vera, hvis vi kommer oppleva det, vi kristne, vi får ikke, du vet, det vil forfylking. Det vil stående en heimsreligion, som sier til at alle veier fører til himmels. Buddha og Mohammed og Jesus er lykke gøyver som noen andre. Nei. Det er bare en vever til Guds til Jesus Kristus. Jesus sier, jeg er veveren, sannløsjen og løyve. Ønsken mever kommer til feiren utan vi mer. Ønsken. Det er bare Jesus som kan føre til himmels. Alle religioner er sånn at det er akkurat som det er klintret en stige opp til Guds. Ønsken. När upp till Guds ursa sjolven. I kristendomen är det så att när Gud kom ny till okkom. Livde till rätt för sig löv som vi inte klarar. Och döj här som vi åtta att dödja. För ny här som vi åtta att färre. Men sikra i. Det är en kund sjaldun som kommer upp att vi liklund dejans och helvetes. Och så verar vi dödlansare. Men vi må trygg på han. Badna døber kyrkjen er hver kjøtt land. Hver kjøtt land. Hvis du ikke er frelst, du er svært i helvete. Du måtte bli frelst. Du må kjenne Jesus, møte henne og øye henne. Og fylle henne. Og da tar du å bli en frelst. Bli ta døpter. Bli ta døpter. Døber er bare et innsikle. Det er bare for et innsikle. Gjør det fast. Døber frelser ikke. Trygg frelser.
Det egentlig ikke tog en trygg som frelser til Jesus som frelser. Tog en trygg vil bare alle ta Jesus. Det så løsne til dere. Trygg vil bare alle ta. Oppenberingen 13. Fra 11. Og jeg skoet et annet djør kom han til opp ut av hjørene. Og han hei tvei hoten lukka som et lamp, og han tala som en dretje. Og han utinner atlan måtten kjatt i fyrsta djaurunum framfyr i honom, og elver jörinni og taumun som dvöljast her og ha, er tilbya ta fyrsta djaurur, hvers deiliga svar var grøtt. Og han gir mykjel undur, så at han fær elda koma nir fra himni av jörinna og jeksjön manna. Og vidlöjer tar som dvöljast av jörinna, vi brudjunum af hessum kraftaverskunum som han hei mått at gjera og jeksjön djaursins. Sigande til torra som dvaljast av hjørene, at han skulle gjøre en mynd til djævre, som hei svar i av hennes vøri og livde. Og han hei mått til at djæva mynd djævrens liv, at mynd djævrens skulle bæg i tala, og elva, at som mennesker som vil du ikke tilbya mynd djævrens skulle være drypner. Og han veldur ödlun, bæg smavun og miklun, rygun og fatøkun, frugun og trælun, at mottaka eitt merki og í høgru hond sína ella og í ennir sína. Ta kan vera chip ella ein tatuvering. Hon kan gott út der gerast au skönli. Ta var ein tatuvering fyrir inn og fyrir inn og í hondina. Og so kanst du kjæpa við til at selja við. Men ta mást du ikki taka. Og at andre mæver måtte kjøpe til å selge utan han som hei merke, edla navn Jorsens, edla tel navns hansara. Her vysdømur, let han som hever skil, telja tel Jorsens. Tøy at det tele kjønne manne, og hansara tel 626. Til tele kjønne pavanen rom, vicarius filii dei, djevor 626. At det paven i Rom. Vatikan er rykast instanser av hjørene. Vatikan er i største gudelgømslo av hjørene. Hvis det globale gjaldøyre krasjer, så kan Vatikan trakka til nästa dagen og pumpa et nytt gjaldøyre i gang som bjerger alle hjørene til det som paven kommer å gjøre aller helst. Men han kommer å kreve til at du skal få et merke i høyre hånd, og til 666, tror jeg. 666. Og til lønge være sånn at alt kører på 666. Strykekåten her, der 666. Strykene som kommer langt ned om, fremst, midtast og attast, til 666. Det være sånn at så midt i forsen. Hetta kemur at vera sånn at det kommer kreve til at man skal få det inn i håndene. Og det stender i Bibelen at han som teker det, du måste ikke teke det. Til det stender her i oppenberingen 14. Og oppenberingen 14, 90. Og en tri åndkjelen fyllte taimund, sigande vi herre rødt, om nekar mævur, tilby i djævre og mynd hans, og mævtætje merke hans og i ennes ut etla og i håndsøyna. Her stendet det. Om du tilbyr han, tilby i djævre og mynd hans, og mævtætje merke enn i ennes ut etla og i håndsøyna. Da måste ikke gjøre nøkker av sånne ting om det her. Hinn samme skal drekke av vunnenun av røye gods. Hinn samme skal drekke av vunnenun av røye gods. Som vil helt ut utan blanding inn i bygar harma av røyes hans. Og han skal være punslaver vi elde og svavle og i nærveru henne høylav og ængla og i nærveru lamsins. Vent om. Trygg var Jesus. Herren sikten til at jeg måtte frelsen i det.
Herren Jesus frelse til. Bøk din i knø. Og be til Jesus. Herre, jeg be dem å frelse til som er hukte etter sin er nå. Enn jeg kan kattle over. Kom og gå i høyde ante. Vi tar det kraftige nerver. Blas om han iver han. Og gjør han sannført han om hans er sint, eller henne er sint. Vostøm til at Jesus døg og gikk av krosset, og betalte tørre sint. Og det skulle bare bodja seg og takke meg til honom. Og trygg var til Jesus. Halleluja. Takk med Jesus i det. Halleluja. Amen.